Alternativbevegelsen får stadig flere tilhengere. Vi mennesker har alltid søkt sammenhenger, men i jakten på sannhet tar hjernen ofte feil. Jeg er ingen ekspert på alternativet, men som fysiker så vet jeg en del om naturens spilleregler og den vitenskapelige metode. I denne serien skal jeg sjekke ut alternativindustrien, hva de lover, hva som fungerer, og hvorfor det at noe er populært ikke behøver å bety at det virker. God dag, dette er Andreas Wahl fra Folkeopplysningen. Vi lager et program om alternativbehandling sett fra et vitenskapelig syn, og så er vi veldig nysgjerrige på hvordan en homeopat jobber. Vi kommuniserer med kroppen, vi spør kroppen hva er galt, og kroppen svarer meg, dette vil jeg gjøre nå, dette vil jeg behandle nå. Mange vet ikke blodtypen sin, selv om det er ganske viktig for helsa hvis det skulle skje noe. Men stjernetegn, det vet alle. Men det som viser seg er jo at når man går de historiene etter i sømmene, så er de jo ikke så fantastiske når de fremstår likevel. Sånn som det. Og så til det viktige steget, ristingen. Homeopatiens far, Samuel Hahnemann, slo denne løsningen mot en skinntrukken bibel, sånn som denne her. Som en dråpe i alle verdens hav er fortsatt ikke nok. Det er litt ekkelt også. At en mann som ikke vet noen ting om det, kan spå alt det der. Føttene mine ruster jo. Men hvordan virker egentlig et sånt detox-fotbad? Ja, for de kan ikke huske uansett. De husker ikke. Nei. Altså er dette her fysisk umulig. Pamela kommer i kontakt med de fleste av Linns besteforeldre i løpet av readingen. It's all a technique of getting information where there seems to be very, very little information. Og hvis jeg fortalte at det fantes en maskin som ikke koster all verdens, og som kan helbrede alle typer problemer uten noen bivirkninger. Hva sier du da? Du verden. Ja. Teddy.